två spurningar. Hver Jesus og hva kvile frelsa nå? Det två viktige spurningar. Det finnast vårt balkar som tås om Jesus. Mormoner tås om Jesus. Jehova vittne tås om Jesus. Men vi som frelst, vi som Guds bøten, vi som protestanter, kristen, eller baptister, anabaptister, vi vet at de har ikke Jesus, tog de har en forkjærsta lære om Jesus. Han Jesus de tås om, det som de sier om son Jesus, det ikke han sanne Jesus. Så Jesus blev bare et innantømt navn. Et innantømt navn, vi vet at det er en annan Jesus. Og 17 Korint 11 tåsar om det, at om tid få bo en annan Jesus, eller tid har en annan gledebåskap, eller en annan, få en annan anta. Her så tror jeg tingene hører sammen. Jeg ståler ikke på nekran protestantiske kristna eller frelstan som sier seg nekka som helst, som ikke virkjenner goddømløyga Jesu Krist. Og at han eviggjør god. Sier du til at han Guds fyrsta skaparverk i forhånd, så en reis stryke mittel med til, du kjenner ikke Jesus. Hvis du hever en skaptan Jesus, hvis du hever en som god født i avløygan, du vet, men hvis du først nå langt atter så var bare god feir, så kom god soner til, så hever du ikke Jesus. Så vet du ikke hva han du kjenner han slett ikke. Det grunnleggende i kristnen at god feir, god soner, god halvtje anten. God ein god, ikke trutje god der, og god evig. Så det så øyelig viktig av at hevna røyna og ratta Bibel, som sier i Mika 5:2, at hans erfaringar fram fra ur forhånd, fra evigværande. Ikke at hans opprunde ur forhånd, fra evigværande støven. Han hever noen opprunde. Hans erfaringar fram, ta han byrjar å gjøre om seg, ta han byrjar å fære ut og gjøre ting. Annars han bare vært inne. Han helt seg inne. Så fær han ut og gjør det ting. Du må skilja til å sødja Jesus rett. Tan Jesus du bygger til, og som du sier det tryggva, det må være Bibelen av Jesus. Og til tess må du hava en retta Bibel. Det hava det slett ikke. Læran allikevel og i protestantiska kristendommen i førjen har vært rødt, tog at hun var rødt åren. Åren Bibelen som Dalle Victor kom ut. Og kanskje ærast den i Bibelen finner du at her, men her feiler ui, her hål ui. Fullt av hålen ui tar av Bibelen. King James Bibelen fulle sannløgjen. Fulle sannløgjen. Det viktig at du sørst Jesus rett. At du sørst han som god, som gjørdest holdt. God kom, ikke god feir, men god halvtje anden kom, og var gjiten i løvmauren av Mario. Halvtje anden tåg Jesus ur himmelen. Gjørde han til så, og kordi han i løvmauren Mario. Josef kom ikke etter henne, det var god som kom etter henne. God halvtje anden, som førte god son inn i henne løvmaur. Og han vaks fram og kom, og levde til løyve som vi ikke mekna. Og vann okkon til som hun første Adam miste. Ta vann hin 17 Adam. Bøynaven tar han var giten, eller tar han var føtter, så ville Satan drepa han. Vi har drepa alt bøtnene i Bethlehem og herrem løyer. Og han frøsta en la etter hun bøynte han var døpter og alt det. Ta han sa tjenesta skulle byrja. Men åren han sa tjenesta byrja i, så vær han Jesus Kristus. Til han sa evige navn. Og det skal du suttje og vita. Først er han som brev 4 sier til at han andre som ikke gjøttar at Jesus Kristus kommet i kjøtenen. Ikke fra gode. Jesus Kristus kommet. Så ta han kom Jesus Kristus. Ikke bare Jesus, som 17 gjørdes Kristus. Hatt han falslæra. Hatt han dundrande, fløytande falslæra. Jesus Kristus kom
Det hans evige navn, det personen, han Jesus Kristus. Jesus fra Nazaret, hin salvai. Yeshua HaMashiach, kan man säga hebraiskon. Ongen tilstolar i auto i drevneiut. Vi kunne säga Jesus Kristus. Han kom, han vaks upp og sigra i Satan. Han helt launa. Han var synda frøyer, verilige, etter hver matstotje, etter mauselau, etter tom tutsi bovenon. Ikke tom 613 levitiske bovenon. Det var lauer til prestatennastna. Da vi tog som launa, så det til tutsi bovene. Han helt her, og var rettviser, verilige, men ble dømtur som syndar utan å være det. Og han gikk under det, til det var Guds planer. Og så hekk han her og Golgata krosset, og skriva stendur bannar og kvart han som har tre i honkur, så han ble gjørt til banning for jokkon. Okkara banning, vi var under banning. Vi var syndare, og han så alt som syndare, han skal dodja, sier Ezekiel. Og vi tar alt synda, men han er ikke. Trust du av han, så fer du en synd av han, og hans rattvise kommer om han livet til. Tu og Jesus bøyd plass. Halleluja. Men du måst søtja han som god. Du måst vite at han god. Sørst du han ikke som god kommer han i kjøttet, så trus du ikke av han. Ta nyttar han ikke til å si det trygg var Jesus, men ikke varsk hver han så du en trygg var ikke. Du måst vite hver han det det som sier der i morgen. Og så ta næsta som vil ta oss om. Bedre kjøttet av morgen skal arbeides. Det det. Hva du frelsen kviler av? Ta vi leser om frelsene, ta vi leser jøkken apostlasøvn og ærestene, så det at de skulle vende om og trykva. Vende om og trykva. Så at omvending ikke til at du tenker det sammen for å pjasse på det og bøte på det. Men omvending bare til at du vikonker. Den klassiske definisjonen av omvending til den bortviste soneren. Ta igjen Jack Øyse sjølvan. Så sunna støvo og sunn tørv vil færa. Og så sørst du til at han tog nøkker fett, og papen stod hukte etter honom, og ta papen så han koma, ta rann papen imot honom. Soneren rann ikkje, og soneren har ikkje tidsi seg saman, men han har vent om, hva var det? At han bestemmer seg. At jeg vil. Og han sa sunna sånn og støvo, og han fjør. Det nemlig at innsutja tunna synd, og venda til Guds. Det stendur flere steder i gjerningen av apostlene, at det venda deg fra myrskunnen til hins sanna god. Venda seg fra og venda seg til. Omvending ikke mer enn til at du venda om til å stekka og 340 grader. 340 grader. Du først øyn ved, nei, jeg fer ikke langt renda ved. Jeg fer ikke langt borste fra gode. Nu vent jeg 140 grader, nu fer jeg til hans herre. Og ta han ser til ut under hjertet. Ta kommer han til døgn. Og tjøkken Jesus Krist, men det at du tror på Jesus Krist, altså. Det ikke bare god, altså. Det Jesus Kristus. Du skal ta trygg hva. Og du frelstur vid trygg. Og du rettvisgjørder vid trygg. Rettvisgjørder av trygg. Her har vi nu fri. Vi god. Vi har okkar Jesus Kristi. Rom 5:8. Vi vil rettvisgjørd vid trygg. Ikke vid omvending. Omvending, så at du som få trobloggere omvending til at de forbinda gjerningar vid det, til at du skal pjøsse på det til. Det kan du ikke gjøre til frelse. Du bestemmer det, du vigongur, og du akadlar. Du bare, men det er ikke nok at du bare vigongur og akadlar. Du hver tryggvinnet tog, og det er ikke bare trygg at det er god og at han kanskje har fyrirgivet meg. Hvor skal han fyrirgive der? Han fyrirgiver der hvis du har trygg og Jesu Kristi fullkjørta versk. Tog må evangeliet båast. Hever du trygg og Jesu Kristi fullkjørta versk personlig fyrir det, og sørst det, og trus du i hjertan, og hever retta trygg og retta Jesus ut under hjertan,
og trorst at Jesus Kristus døy av Golgata krosset for tunna sinde personliga, at han var griven og at han røys opp atra tredje deg, god fæg røys han opp atra. Så skal du bæra bestemma deg til jeg vil tekka med til honom, til omvendingen. Jeg vil sier ja til omvendingen. Så omvendingen og tryggven høyra saman, men omvendingen og seg sjálven frelser ikkje. Men tryggven frelser. Det er tryggven som frelser. Omvendingen er bare til at du vilt akadla. At du bestemmer deg til at tryggva og akadla. God. Jesus Krist. Og tar du gjørst her. Og trost personlig av han. Ratta Jesus. Bibelen er Jesus. Og at han døy av Golgata krosset for tøyna synder personlig. Og du trost vi til hjärsta godvaktan fra deg. Og jotta vi til munnet han herra Jesus. Ta erstu frelstur. Halleluja. Så hatt det som jeg vil anminna om i morgen, og bare boa der, djeva der, til hev trygg og ratta bøyblen er Jesus, til det som måste ha en ratta bøybel, og trygg var henne, to en trygg må være en bøybeltrygg. Ikke bare en kristen trygg, bare altså, jeg låter seg at det stender angstene. Nei, nå får dere en ratta bøybel. Og det er det som er strøyest vi, at jeg vet ikke, det er sann, skurkav, røyn, bøyblina. Masoretska gamla testamentet, Bein Chaims, og Textus Receptus, Nudja testamentet, Foinposa og Endalia Stilla og King James. Det er det som er strøyest vi. Her strøyest vi største 12 år, og nå strøyest vi, vet vi, 17 prenting, som skal vøvnande til prentingar, sørste gjesten og æren, eller fyrst neste år, kan skal være 20-21. 20-20, eller 20-21. 20-20 er en sort vintat, en sort pause her på en 20-20. 20-21, ta det ferdig for boi, ta for nekka nytt gongt. Så kan skal være 20-21, jeg vet ikke. Men, halleluja, ta legger bare godt sånt. Det er hans herre bøk. Mitt navn stender ångastan, det skal ikke standa nekkastan, det er bare halja Bibelen, førska King James. Les han og trygg venne, fylg Jesus Kristi, han er godkomne kjøte, hans herre evige navn er Jesus Kristus, og han var Jesus Kristus, øysten Arne han ble døptur, og Arne han ikke anden kom iver han, ta var han Jesus Kristus. Om han var kattlaver til, eller ikke Arne til, han var til. Ta i han ble døptur og halde anden kom iver han, ta skulle han særa tjenasta byrja. Men han var god sonur, og han var godkomne kjøte fra sunne gittna, ta han var 2 år, 3 år, 4, 5, 6, 6, 8, 9, 10, 11, 12, bla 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 bla, inntil han var 30. Han er Jesus Kristus. Og ta byrja han særa tjenasta. Ta byrja han særa tjenasta, og ta kom salvingen iver han, eller ta byrja, men han var Guds salvei. Og han er Guds salvei. Han er Jesus Kristus. Halleluja. Trygg var han, elska han, fylg honom, og vær hans herre. Amen. Så man kan si at da Jesus Kristus kom Jesus Kristus, og da han ble døptur og byrja i andans tjeneste, da kom det til skjønter at han var Jesus Kristus. Da kom til skjønter, han ble ikke til til ta. Da kom det til skjønter at han er i salva i Herrens. Det måste du sutja. Ja, det måste du sutja.